Da. Ja, da er det bare å starte. Da har vi Sai i hvitt, Martin i grønt. Vi ser Martin prøver på en Seonage. Sai kontrer, fortsetter seg opp til rygg. Martin prøver å komme seg løs her. Veldig bra at han ikke lar huksene til Sai komme inn. Sai er veldig sta på å holde rygg. God balanse. Der kommer den ene hooken inn. Fortsetter å jobbe. Gir opp ryggen nå. Prøver å gå til sidekontroll istedenfor. Martin forsvarer seg kjempebra. Få beina foran. Sai jobber etter. Nesten opp til stående. Gi bort ryggen lite grann der, sa jeg. Det er hard kamp her. Der kom Martin løs. Jobber seg inn til mount. Sa jeg har en ganske god mount escape, så vi får se om den kommer inn. Martin på armlås. Sa jeg kontrer. Bra. Veldig bra, sa jeg her. Klarer å stoppe armlåsen. Klarer hun å få posisjonen tilbake. Kommer opp til stående. Fighter hardt her. Martin i en god sprawl. Begynner å passere garden. Veldig imponerende at Sai her klarer å holde garden sin. Begynner nå også å se etter rygg. Men Martin klarer å passere her. Å, bra bridge av Sai. Veldig sterk, se. Bra, kjempegodt forsøk. Men Martin, god base fra topp her. Veldig god. Og er nesten, nesten escape. Martin benytter sjansen til å gå til mount. Sitter kjempegodt fast. Men Sai jobber veldig, veldig hardt her. Prøver alt hun kan å komme ut fra mount. Og nydelig mount escape. Nydelig upa, bridge and roll. 30 sekunder igjen av runden. Å, godt mount-forsøk. Og der er det tid! Der er kampen over. Ja, eller ganske likt, synes jeg. Jeg synes begge hadde veldig masse gode teknikker. Det gikk veldig mye frem og tilbake. Var du fornøyd? Ja, det var bra kamp. Veldig bra. Bra fighta.